Jeg er veldig glad for at oppskuddet om åkjøp saler opp til bøtten og ung er noe som vi ødelig lagt til ikke noen kunne se mest om. Jeg ser det versk. Det er noe som vi gjerne for at noen har arbeidet nok vi. Det er noe som vi får til å velge på. Og det er veldig at tøtninger mye, så skal ikke, det skal ikke komme an på penger på en ting til å ha foreldre noen. Først vi får salerlig hjelp eller ikke, da vi er bøtten og ung. Skulle ødelig ha det så mulig til en god oppvekst og god bøtten og ungdom.